det er en lettelsens dag, fordi at nå har vi endelig funnet en løsning som sikrer at unger som går i private barnehager får et like godt barnehagetilbud som unger som går i kommunale barnehager. Og vi sikrer også at kvinnelige og mannlige ansatte i private barnehager skal få like gode lønns- og arbeidsvilkår som dem som jobber i, private, i kommunale barnehager. Så private og kommunale barnehager skal ha like gode forhold. Og jeg må si at herre har vært høyt på prioriteringene til Arbeiderpartiets stortingsgruppe i lang tid. Jeg kan jo komme en liten budsjettlekkasje nå og fortelle at allerede i februar så satt vi det som en av de fremste punktene på prioriteringslista for budsjettet for 2010 i Arbeiderpartiets stortingsgruppe. Så dette har vi jobbet lenge for. Og nå ser vi altså enden på denne velferdsreformen som Bård Vegar Solhjell snakker om. Men samtidig det at vi nå får på plass en likeverdig behandling av de kommunale og private barnehagene, er også med som det neste skrittet i den jobben vi må gjøre med barnehagene, nemlig å heve kvaliteten i barnehagene. Fordi at vi bidrar til å få en likeverdig behandling, er med og bidrar til at vi får en kvalitetsheving i barnehagene, sørge for at alle unger får et like godt tilbud, og at også unger som går i private barnehagene får like stor voksenkontakt og får et kvalitativt like godt tilbud som andre barn.